Henriette Stensrup tilbake som Edel Hammersmark med talkshowet Dritseint med Edel. Og Edel har på ingen måte blitt mildere. Flere av dere, nærmere bestemt en halv million, har sett suksessfilmen Bølgen. Edel har lagd en sketsj med sin helt egen bølgenvri. Se her. Oppi levers, mekste jordbær, fine jordbær, flotte jordbær, hele verden bare jordbær. Jeg må si at jordbæren er utrolig flott i år, altså. Og det sa til deg. Det er beste uka å plukke jordbær på seg. Ja. Skikkelig søt jordbær. De er ikke så søte som deg, jordgubben min. Fadere! Nå er det smuss i bøtta! Jævla forbannede nøkkebærplukker! Kjære deg, da. Er det noe i veien, vennen min? Jeg vet ikke hva som skjer med meg. Hvorfor blir jeg plutselig sånn irritert over småting som smuss i bøtta? Jeg har vært i stabilt humør i... Det er ikke nesten mat nå. Trenger bind, eller tamponger, eller libress med vinger, tampaks, oberflør, hva som helst! Fren er lady! Ja, men fort deg da! Fort deg! Det er tomt. Mamma, hva er det som skjer? Ti minutter! Edels menstenbølge. Ingevild og Marte, har dere like voldsom menstruasjon? Ja. Du har det. Ingevild, ja? Nei, har ikke. Du har ikke menstruasjon. Driver ikke med det. Nei, okay, da skal ikke spørre noe videre om Ingevilds menstruasjon. Men poenget er, Edel er jo, har jo et eget talkshow. Det samme har nå Lisa og Sigrid på TV2. Det samme har Else. Kveldstalkshowen på TV2 er i stor grad dominert av damer. Sånn er det ikke i Amerika, Ingevild. Der er liksom talkshow synonymt med middelaldrende dresskledde menn. Hvorfor er det ofte sånn? Det er fordi det meste i verden er dominert av middelaldrende dresskledde menn. Mm. Det er jo for mange normen på ting. Men jeg tror vi har en slags sjangerforskjell her, at damer får lov å slippe til der hvor det er litt sånn lettbeint og morsomt. Ellen DeGeneres, Else og Edel som vi har her. Mm. Mens menn dominerer liksom det der bildet talkshowene med litt mer tyngde. Og så finnes det jo heldigvis unntak, sånn Anne som type Anne Lindmo her, ja. Men det er ikke til å komme uten at liksom, kjønnsrollene også i TV-Norge er litt i en hengemyr. Altså. Mm. Ønsker du deg flere seriøse talkshows med damer? Ja. Ja. Samme her egentlig. Men konklusjonen er at vi heier egentlig på alle damene i TV2 som har talkshow. Ja. Hurra for det. Hurra for damer på TV!